Under planleggingen av et bygg er det viktig å være klar over behovet for brannsikring i luftgapet bak kledningen. I norske bygg er det svært vanlig med ventilerte fasadesystemer. Slike systemer gir designfleksibilitet og beskytter hullrommet mot fukt og råte i all slags vær. Men med fri luftstrøm bak kledningen er fasaden samtidig et utsatt område ved brann. Den såkalte skorsteinseffekten gjør at fasadebrann kan spre seg med en hastighet på opptil 8 meter i minuttet. Siden brannen er bak kledningen, vil det være vanskelig for brannvesenet å komme til for å slukke den. Derfor har vi utviklet firebreather-teknologien med ulike ventiler som effektivt stopper fasadebranner. Firebreather-produktene er godt testet og dokumentert og ivaretar ventileringsbehovet, samtidig som det forhindrer at en brann får spre seg gjennom byggets hulrom. Om varme gasser bryter gjennom vinduet i et overtent rom, kan en brann komme inn i byggets hulrom og spre seg til etasjen over, selv om hulrommet består av ikke-brennbare materialer og overflater. Skal en vertikal brann i fasaden forhindres, må brannstopp installeres. Firebreather hulromsventil festes mekanisk til fasadeveggen og installeres enkelt i løpet av minutter. Den gir umiddelbar brannmotstand og forhindrer at brannen kommer inn i luftgapet bak kledningen. Firebreather-ventilene blokkerer flammer umiddelbart, også i åpen tilstand, stopper glør og brennende dråper som kan starte brann lenger ned i konstruksjonen. Er laget med netting i stål som sørger for at intumescenten ikke går i oppløsning under brann. Er sertifisert i opptil 90 minutter. Er grundig testet og godkjent, både i produkttester og i mange fullskala fasadetester. Har enkel og rask installasjon. Åpner for bruk av brennbar isolasjon. Blokkerer for fugler, gnagere og større insekter. Firebreather, det brannsikre valget. Securo.